Neste foredragsholder ut er Sverre Varvin. Sverre Varvin, han er norsk lege og psykiater, og han er professor ved Oslo Met. Han mottok også Kongens fortjenstmedalje for betydningsfulle bidrag til norsk og internasjonal psykiatri og psykisk helsevern, særlig engasjement til flyktninger og menneskerettsarbeid og engasjementet for videreutdanning av psykoterapeuter i Kina. Varvin er opptatt av relasjon og dialog som kan støtte tilfriskning fra traumatiske opplevelser og psykiske problemer. Dette er jo svært aktuelt for oss da det er helt fundamentalt i utøvelsen av sykepleie. Vær så god, Varvin. Ordet er ditt. Kjære alle, jeg vil først takke for at jeg ble invitert til å snakke om dette temaet som har opptatt meg veldig mye, nemlig hvordan man skal hjelpe flyktninger i den fasen hvor de kommer til Norge og etter hvert hvor de blir i Norge. Og noe av det hovedpoenget mitt er at de kan få ganske mye hjelp med sine forskjellige problemer, også med sine traumatiske problemer, ganske tidlig i fasen, og at de ikke trenger nødvendigvis å bli henvist til spesialistbehandling for å få hjelp med dette. Jeg vil gi et eksempel til å begynne med. En kvinne som kom med sitt barn til Norge reagerte veldig sterkt på lyder og forsto ikke hvorfor hun reagerte så sterkt. Hun ble veldig redd. Så snakket hun med en sykepleier som spurte hva hun hadde opplevd i hjemlandet, og hun fortalte da hvordan i den landsbyen de bodde, at de om natten måtte dra ut i skogen, eller i bushen, for å gjemme seg, fordi de hele tiden fryktet at det kom angrep fra noen paramilitære styrker. Og da hadde hun et lite barn, og hun var veldig redd for at barnet skulle begynne å skrike, og hun var veldig redd for hva som kunne skje, og hun hørte etter lyder av soldater som eventuelt kom. Og så sier da sykepleieren at dette er vel bakgrunnen for at du blir så redd for lyder. Og da slappet hun av, for da, det var en sammenheng hun selv ikke hadde så å si klart å gjøre. Hun trengte en samtalepartner til å få hjelp til dette her. Og dette mener jeg er et ganske typisk eksempel på hvordan man kan hjelpe folk som lider av posttraumatiske plager i hverdagen, og hjelpe dem til å se sammenhenger og gi en sånn empatisk, rolig samtale. Så dette er et typisk problem som mange flyktninger har når de kommer og har vært traumatisert. Og det som jeg skal nå gå gjennom er noen sentrale temaer for som flyktninger sliter med. Og det som jeg har på den neste sliden her er at det dreier seg om traumatisering, det dreier seg om det som har skjedd under flukten, det dreier seg om hvordan det er å leve i eksil, hva som er problemene med det, og så dreier det seg da om det vi kan gjøre av forebygging og behandling og rehabilitering. Så jeg satt i helt sentralt tap og sorg, fordi dette er helt sentrale problemer for flyktninger. Og som vi ser på neste slide, så er det mange forskjellige typer problemer som flyktninger har opplevd, og store belastninger. Altså det er komplekse tap, det er menneskerettighetsovergrep, og så er det det å oppleve å bli dehumanisert, altså behandlet som lavere stående vesener, som jo skjer i veldig mange sammenhenger. Det er viktig å understreke at mange klarer seg godt, men veldig mange har en skyldproblematikk som de sjelden snakker om, faktisk. Og det er så veldig mye om hvorfor har jeg klart meg, mens andre ikke klarte seg. Det er veldig viktig å ha en bred synsvinkel for å forstå disse problemene som flyktninger har. At man kan ikke redusere det til at det dreier seg om
PTSD for eksempel. Og vi vet ganske mye om hva som gjør at folk får problemer når de har vært utsatt for den type belastninger flyktninger ofte har vært utsatt for. Og det som så å si er det som formidler, som man sier, eller skaper problemer, er dette med forstyrrelser i mellommenneskelige relasjoner. At man har minsket kontroll over tilværelsen, og en følelse av at ens identitet og ens gruppes identitet blir nedverdiget. Det som er veldig viktig her er at hva som skjer efter at man har blitt utsatt for disse belastningene, altså det som for eksempel skjer når de kommer til et land og for å søke beskyttelse, at det bestemmer veldig mye hvordan det går med folk. Det vil si at man kan formidle veldig mange av de følgende etter belastninger folk har hatt, ved at de får en god behandling. Jeg skal komme tilbake til hva det handler om ganske snart. Jeg vil først si litt om hva traumatisering er. Fordi helt enkelt sagt så er det jo noe så forferdelig som skjer, og folk blir gjort hjelpeløse. Og veldig ofte så er det den følelsen av at ingen bryr seg, ingen vil hjelpe meg, ingen bryr seg om hvor ille jeg har det. Det som er mitt poeng her er at dette er følelser som, eller forventninger som veldig mange har med seg i etter at de har vært traumatisert. At de på forskjellige måter er forberedt på at noe forferdelig kan komme til å skje, og hvis det skjer, så er det ingen hjelp å få, og ingen som vil bry seg. Og dette er noe som ofte er i en sammenheng hvor folk blir dehumanisert, som jeg har nevnt. Og det er veldig mange sammenhenger hvor det skjer. Altså, tortur er jo selvsagt den verste formen, for da blir man ikke behandlet som et medmenneske. Man blir nedverdiget. Men det skjer også i veldig mange andre sammenhenger. Så mitt poeng er her bare å understreke at folk som har vært dehumanisert, det de trenger er å bli behandlet på en menneskelig og anstendig måte. Det er faktisk det viktigste. For det som jo ofte skjer i sånne sammenhenger, er at man får en opplevelse av at her skjer det en skade på ens moralske integritet, kan man si. Man ser at folk blir behandlet på en forferdelig måte. Man kan ikke hjelpe ofte, og man selv blir behandlet på en moralsk forkastelig måte. Og dette er, vet vi, er noe som bidrar til at folk får alvorlige problemer. Og problemene er ofte komplekse, og de skjer i mange faser. Ofte så har noen opplevd store belastninger i barndommen, slik at det er viktig å også spørre om hvordan det var i barndommen og oppveksten. Mange har opplevd å leve i krigszonen i ganske store deler av barndommen. Men det som er viktig er også at det hele tiden er et samspill mellom de belastende faktorene og de som beskytter og hjelper. De som da bidrar til at folk klarer seg, altså viser resiliens. Og det jeg prøvde å vise her i den sliden her er at det er ganske mange ting underveis. Altså, men hele tiden så er det veldig viktig hva som skjer etterpå, altså når de ankommer til Norge. Det kan bestemme veldig ofte hvordan det går videre. Og det som er felles for flyktninger, de er jo en veldig forskjelligartet gruppe. Det er forskjellige mennesker, mer enn det forskjellige enn det vi er her i Norge. Men det som er felles for dem alle er at de har mistet sitt hjem. Og at den viktigste oppgaven for også for familie, men også enkeltpersoner, er jo å prøve å skape en slags hjemsituasjon i eksil. Og et sted hvor man kan føle seg hjemme i helt altså vanlig forstand, som er jo en trygghetsskapende
veldig viktig trygghetsskapende funksjon. Og det er jo noe som vi vet hjelper folk til å utvikle det vi kaller resiliens. Resiliens handler jo om det å kunne klare seg tross at man har vært utsatt for store belastninger. Og det vi vet nå er at dette er veldig avhengig av at man kan få nære gode omsorgsgivende relasjoner. Og her spiller også helsearbeidere og sykepleiere en viktig rolle. Og det vet jeg fra lang erfaring at disse gode møtene med helsearbeidere har vært avgjørende for veldig mange for å skape en følelse av å bli behandlet på en menneskelig måte og skape en trygghet. Og så er det viktig at man da får mer kontroll over sin tilværelse. At man kan gjøre noe for å forme tilværelsen, for å bedre situasjonen for seg og for sine. Og så er det viktig at man da har noen å snakke med, så man kan tenke over hvordan tingene går og hva som er hva som skaper problemer, hva jeg kan gjøre på en annen måte, og så videre. Så den gode samtalen er viktig under hele prosessen. Jeg har et lite sitat fra en undersøkelse vi gjorde på asylmottak, og snakket med folk som bodde der i et forskningsprosjekt. Og det sitatet jeg har her, det vil jeg bare understreke det som egentlig forskningen viser veldig klart, som handler om at det er viktig både å ha et godt forhold til sin egen bakgrunn, sin egen kultur, men også være villig til å åpne seg for det nye man er i. Og her er et skjema som er vel kjent, som viser forskjellige skal vi si, veier til å integrere seg i en eksilsituasjon. Og som dere ser, integrasjon er veldig avhengig av at man har et positivt forhold til sin bakgrunn, sin egen kultur, og at man etter hvert kan få et positivt forhold til den nye kulturen man kommer til. De som da blir marginalisert, de har ofte et dårlig forhold til sin egen bakgrunn og har veldig lite evne til å skape et godt forhold til den situasjonen man er kommet i. Og her, det er jo veldig mange som er i den situasjonen vi møter som helsearbeidere. Så da er det like viktig å hjelpe dem til å integrere seg som til å finne gode skal vi si, relasjoner til sin egen bakgrunnskultur. Og da kommer vi til det som vi kaller psykisk helsearbeid, som jo i og for seg kan formulere, dette er en veldig enkel formulering, men jeg tror den har mye for seg, at i psykisk helsearbeid så jobber vi relasjonelt, vi jobber med relasjoner. Og grunntanken er at folk kan heles gjennom relasjoner. Det eksempelet jeg nevnte til å begynne med, det var en viktig del av en helingsprosess gjennom en relasjon som skjedde i en helsefaglig sammenheng, men som hadde et psykoterapeutisk preg, kan man si. Og her er det jeg kaller den gode samtalen ekstremt viktig. Og den kan skje på asylmottak hos de som jobber der, sykepleier som jobber der. Det kan skje på fastlegens kontor eller på helsestasjonen i kommunen eller hvor som helst. Altså. Men at her kan det bli situasjonen hvor folk kan føle at de kan åpne seg og snakke om det som er vanskelig. Og også da snakke om det som vi kaller traumatiske opplevelser. Og det er ofte en sånn engstelse for at folk skal begynne å snakke om det de har opplevd av overgrep og så videre, og at de da skal kunne bryte sammen og så videre. Min erfaring er at det er mye viktigere at vi åpner opp for de samtalene og kan la folk snakke om det og prøve å lage situasjonen så trygg som mulig.
ikke prøve å avvise at de snakker om vonde overgrep, for eksempel. Og det som jeg vil bare understreke her, at at tidlige intervensjoner er veldig viktige. Vi gjorde en undersøkelse av alvorlig traumatiserte flyktninger, og da viste det seg at det hadde gått over 10 år før de kom i noe adekvat behandling og hadde fått noe reell hjelp. Og det som jo enda verre, kan man si, det er at barna deres, de fikk nesten aldri tilbud om hjelp i det hele tatt. Så her var familier med, hvor i hvert fall en av foreldrene ofte var veldig dårlig, og barna var uten hjelp og måtte prøve å hjelpe foreldrene så godt de kunne. Sånn at det er, denne her kan dere kikke på litt senere, men det er bare en forsøk på å si hva slags type intervensjoner man kan gjøre når og hvordan det skal gjøres. Og jeg legger vekt igjen på tidlige intervensjoner, at man kan gjøre veldig nyttig psykisk helsearbeid i primærfasen etter at de kommer, og det kan skje på asylmottak, og det kan skje i den kommunale helsetjenesten, for eksempel. Og det som jo er viktig i disse samtalene, det er egentlig prøve å vekke de gode relasjoner som folk bærer med seg. De fleste har jo gode opplevelser fra tidligere, gode erfaringer med mor og far, med omsorgspersoner, men ofte så blir det skygget over av disse overgrepene og den dehumaniseringen de har blitt utsatt for. Men de gode samtalene har den behandlingsmessige, den terapeutiske effekt, at de kan vekke til live gode relasjoner hos folk. Og dette gjør at folk klarer seg bedre og blir mer resiliente. Og så er det viktig å tenke på at når man skal ha behandlingsopplegg for spesielt de som er alvorlig traumatiserte, så at det er en, at man prøver å organisere det i en helhetlig struktur. Altså det, at det skal ikke bare være psykisk eller psykiatrisk helsehjelp, det skal være hjelp fra kommunen, fra primære helsetjenesten på forskjellige måter. Og dette er jo også viktig å tenke på, at dette forebygger at folk som har alvorlige problemer blir kronisk syke. Slik vi fant i vår undersøkelse. De hadde gått med alvorlige problemer i godt over 10 år, alle sammen, eller gjennomsnittet der for gruppen, og da hadde disse problemene fått anledning til å feste seg, slik at det ble mye vanskeligere å behandle dem. Så tidlig intervensjon og gode, godt koordinerte opplegg er helt sentralt. Og den overordnede målsetningen er, som jeg har understreket, at man hjelper folk til å gjenvinne verdighet og evne til å styre sitt eget liv, rett og slett. Ofte så må man tenke behandlingen over tid og en behandlingskjede, og at det er viktig at det følges opp når folk flytter fra en kommune til en annen kommune, for eksempel. Jeg tenker at når det gjelder tidlige intervensjoner, så er det mye man kan gjøre i selve asylfasen, altså når de bor på asylmottak. Og vi har gjort undersøkelser som viser at denne fasen oppleves av veldig mange som veldig belastende. At det er inaktivitet, det er ofte en veldig usikkerhet før de eventuelt får innvilget asyl eller får avslag. Og det er et stort savn etter nære familiemedlemmer, og så videre. Og her mener jeg egentlig i motsetning til mange, mange innenfor administrasjonen av helsevesenet i Norge, at man kan gjøre veldig godt arbeid og hjelpe folk til å lindre sine problemer. Og det som jo er ekstremt viktig her, er å prøve å identifisere sårbare grupper. Når det kommer mødre med små barn på et asylmottak,
så de nesten alltid veldig engstelige og usikre, selvsagt. For de bor et fremmed sted, og ofte det mange mennesker som kan virke truende. Og så skal de samtidig ta seg av sitt barn. Og da mener jeg at en helsesykepleier for eksempel kan gjøre en kjempeinnsats, hjelpe mor til å få til å få i gang omsorgsevnen for barnet. For vi har sett alt for mange situasjoner hvor mor blir engstelig og deprimert, for eksempel, ikke klarer å respondere ordentlig på barnet, og barnet blir urolig og utrygt. Og da har man jo lagt grunnen for at her blir det helseproblemer både hos barn og mor, og ofte kan det vare over tid. Hvis man på en tidlig fase kan hjelpe mor til å være mor og ta seg av barnet, sørge for at tilknytningen hjelper med tilknytningen, barnets tilknytning til mor, både med å gjøre situasjonen så trygg som mulig, men også hjelpe mor med selve omsorgen og håndteringen av barnet. Dette vil gi kjempestor helsegevinst, og selvsagt være en mye billigere måte å forholde seg til alvorlige problemer på enn det som man ofte ser. Så har jeg nevnt da viktigheten av å hjelpe folk med alle de tapsopplevelsene som de har. At de har mistet jo ofte hjemmet sitt, de har mistet sin kulturelle sammenheng, og mange har mistet nære. Og mange har ofte blitt skadet også, slik at de har mistet fremtidsmuligheter. Jeg har ganske mange erfaringer med at folk har båret på tapsopplevelser i ganske mange år. Og ofte har det blitt misforstått som at de lider av kronisk depresjon, og de har fått antidepressiva og så videre. Det som jeg vil understreke her er at det er veldig viktig å spørre hva som har skjedd, og er det noen nære som har, som du har mistet, som har dødd, for eksempel. Og det er en god del som har mistet barna sine, for eksempel, og nå skjer jo det også når de skal krysse Middelhavet, for eksempel, at barn omkommer, eller at de mister barn på annen måte. Det som er min erfaring, og dette vil jeg avslutte denne lille forelesningen med, det er at hvis vi kan hjelpe folk til å både snakke om sine tap, til å få en sorgprosess i gang, så kan man virkelig gjøre en stor innsats. Og dette kan skje efter mange år. Jeg har et eksempel her som er uttrykker flere situasjoner som jeg opplevde og hørt andre opplevd, som jeg har kalt utsatt sorg, eller forstenet sorg. En kvinne som overlevde et folkemord i Sør-Amerika, i Guatemala, og som i de mange årene etterpå, jeg snakket med henne 16-17 år etter at det skjedde, hun hadde levd med en kronisk depresjon, med veldig mye kroppssmerter, og veldig liten ro til å ta vare på seg selv. Hun var veldig flink til å prøve å hjelpe andre, men seg selv klarte hun dårlig å hjelpe. Og vi hadde en ganske kort sekvens med samtaler, hvor det kom fram at når det skjedde da folkemordet satt i gang, så kom soldatene til hennes landsby og tok alle mennene ut, som sannsynligvis ganske raskt ble drept. Og så levde kvinnen og barna i denne landsbyen i noe tid etterpå, men så kom soldatene tilbake, og de flyktet over hals og hode gjennom junglen for å komme seg unna. Hun hadde tre barn, et barn som var cirka et halvt år gammel, og som når de flyktet hadde en eller annen infeksjon. Barnet døde underveis, de måtte bare legge det fra seg i skogen og løpe videre.
Det var hennes store sorg. Hun hadde enorm skyldfølelse for at hun hadde overlatt barna, overlatt barnet sitt, og ikke hadde sørget for en skikkelig begravelse. Og dette hadde så store innflytelse på hennes liv at hun isolerte seg, og at hun ikke ville ta imot hjelp fra sine to gjenlevende barn når hun var blitt såpass gammel som hun var blitt. Men for å si, gjøre en litt lengre historie kort, det som skjedde var at hun da fant ut at hun hadde ikke sørget sitt tapte barn, og hun hadde ikke begravet barnet heller. Så hun dro til gravplassen i sin landsby på de dødes dag, ventet der til alle hadde vært der og satt lys på gravene, og så valgte hun en grav hvor det ikke var lys, og så gjennomførte hun sitt begravelsesrituale og så å si begravde barnet sitt der. Og det gjorde at hun kunne starte en sorg som da gjorde at etter hvert at hennes depresjon lettnet, hun fikk det mye bedre i kroppen og kunne etter hvert ta imot hjelp fra barna sine som levde. Jeg nevner dette fordi at jeg har opplevd det flere ganger, at det har vært en sånn gjemt sorg, en forstenet sorg som de ikke har snakket om, og veldig ofte fordi de hadde mye skam og skyldfølelse over ikke å ha kunnet hjelpe den som døde. Og her kan vi som helsearbeidere gjør en stor innsats. Vi skal bare være åpne for at sånne ting har skjedd, og vi skal også spørre om folk hva som har skjedd, hvem de har mistet. Så jeg håper at jeg har fått beskrevet sånn noenlunde problemer mange flyktninger har, og understreket at det er veldig mye vi kan gjøre helt fra de kommer, gjennom vanlig helsearbeid, og at det som jeg kaller psykisk helsearbeid, altså gjennom gode samtaler hvor vi lytter og hvor vi er åpne for de forskjellige problemene som de måtte komme med, at det er noe som kan være helende på lengre sikt, og at dette da er noe som kan forebygge, det kan både hele folk, og det kan forebygge at folk, problemene blir kroniske etter hvert. Så tusen takk for meg.